alltid på den mörkaste fagen. Du gör det först eller? Ja. Jag brukar alltid ta det lyse först. Mm. Men du har ingenting att se egentligen. Nej. Lägger du mörkt under läppen? Det är en väldigt fin effekt. Ska visa dig. Då går vi över på concealer. Så går vi med konturen igen. Jag ska göra näsa. Så ligger du och har den lilla... Mm. Jag har en ganska sån ifölje Marcel i alla fall fin tipp. Mm. Som jag likar framhäver för att näsan vill gå lite sån uppåt. Det blir lite sån, det är fint. Ja, det är många som syns det är rart och näsan syns att det är fint. Det blir sån sött på en måte. Ja. Vi får en blender, of course. Och så bara trycker det på plats. Vi har lackkonturen där vi vill ha, så vi ska liksom kunna dra det ut. Blendingen som är det viktigaste med kontur egentligen. Mm. Att det inte blir sådana streker. Ja, det handlar det bara om att ha tålmodighet och det gäller egentligen alla svinke. Ja. Look som är allt ömskygge blir allt att vara tålmodig och... Fake highlightene, som gjør at det blir mye smoothere, deilig finish på det. Og holde hele dagen. Hvis du ser opp. Innan mens den virker, så bare skarper jeg opp konturen din litt. Med et pudder, da? Mhm, med pudderkontur. Ja. Dette fra NYX er så sykt bra. Det er mange, mange farger her, og så koster det bare 2,49 eller noe. Det blir så sykt billig. Noen da? Ja, jeg liker NYX veldig godt. Veldig deilig, de der metal lip cream. En joggetur, noen mediterer, jeg svinker meg, for det, da tenker jeg ikke på noen ting, da er det bare det med speilet og meg. Mm. Og så er det bare sånn at du får liksom slappe av, og så... Sette seg ned og bare ha produktene rundt seg, og det er deilig. Det er det, ja. Men man forstår det ikke med mindre man er sånn selv. Nei. Da virker det bare ikke sånn. Bruker vi litt av The Favorite? Ja, min favoritt i alle fall. Mm. Jeg elsker den. Ja, den er så fin. Den er så fin sånn her også, ja, bare hvordan den ser ut. Så må vi ha litt rouge for å få litt farge, og da bruker jeg denne Hot Mama. Ja, den elsker jeg også. Veldig fint, den har jo litt skimmer i seg og sånn, og så... Men jeg synes bare fargen er så bra, for det er liksom ikke sånn rød-rød. Nei, den er sånn peach blandet med litt mer mot rød. Den er veldig fin.